I dette tipset skal du få se en fersk nyhet fra Microsoft. Så bli med og se hvordan du kan løsne chat-vinduet I Microsoft Teams, slik at du får mer plass på skjermen til å gjøre andre ting mens du chatter med en kollega. Ikke gå glipp av dette trikset. Følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Nå har endelig Microsoft kommet med en oppdatering som lar deg løsne chat-vinduet fra Microsoft Teams. Det betyr at du endelig kan få mer plass på skjermen til å jobbe med Outlook og Word, samtidig som du chatter med en kunde eller kollega på Teams. Nå trenger du ikke lenger irritere deg over at Teams breier seg ut, slik at du ikke får jobbet med de andre programmene på den nydelige, lekkere skjermen din. Eller at du må bytte mellom Teams og de andre programmene mens du chatter og bruker Teams. Utrolig slitsomt. Alt det nå historie. Nydelig, ikke sant? Det tar bare noen få sekunder å få til selv. Bare se her. Du kan begynne med å starte opp Teams. Her inne på chatten I Teams kan du nå bare velge deg ut en chat slik som dette. Det finnes to metoder å løsne chat-vinduet på. Den enkleste å klikke her på ikonet som du finner litt til høyre. Chat-vinduet løsner enkelt fra Teams-klienten, og du kan flytte det rundt på skjermen der du vil. Den neste metoden vil kreve et klikk ekstra før du I mål, men ganske enkel den også. Trykk på de tre prikkene som du finner her. Helt øverst på menyen trenger du nå bare å velge løsne fra chat, så du klar. Nå chat-vinduet frittstående på skjermen, og du kan plassere det rundt akkurat der du vil. Fantastisk! Du ferdig med chatten, kan du enkelt lukke vinduet slik du vant til fra andre applikasjoner ved å klikke på krysset her oppe til høyre I vinduet. Da kan du jobbe I Word og samtidig ha et øye med chatten, eller skravle litt med kollega. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses I en annen video.